Navnet Ersten Harald, samme hva da. Morana er bygda jeg er fra. Kulest blant venner, kulest jeg kjenner. Har det fugle bur sin dagen jeg fikk tenner. Nå flakser jeg med vinga, etter penger i pengevinga. Ikke penger jeg har, men rikmann jeg skal bli. For i min ungdomstid var jeg klunglig til sti. Så da det aldri blir det samme, så ha det bra til mamma. Og bli inn hos pappa som Harry Potter under trappa. Ok, jeg overdriver litt, men livet mitt var dritt. Hadde ikke råd til en shit, så rik man jeg skal bli. Og jeg kjenner på sola, ei, har noen tid å låne meg til cola. Men jo da, jeg chiller, jeg er glad i livet. Jeg kom meg til Solborg, og det var faen meg på tide. Kompis ut livet, damen jeg aldri vil glemme. En av damen riser hesten min hjemme. Men nok om henne. Jeg hører at de prater, de sier sin harra han bare hater. Sier at de er negativ, tar alle initiativ. Lev et misforstått liv. Kompis, jeg er misforstått. Alt er egentlig flott. Som en blom, som en nysnått. Ta litt tid å se det, som personlighet til det pene. Men vi nyter dette stedet, vi nyter det å leve. Det var det jeg skrev i brevet. Hjemme til gutta på bygda, gutta på trygda. Det var det jeg hadde tid til, så peace out and chill.